Pappas bilgutt. Vi sitter på Prestmarken bil. Vi skal bytte til sommerskoene, sommerdekkene, på en Maserati SQ4. Der, faktisk, det kjører jeg. Ja. Da bare sitter vi her, tar det med ro. Så er det med sjåfører i dag, nesten siden jeg ikke... Får jo aldri tilbake denne lappen. Da har vi fått på dekkene, sommerdekk, sommersko, mye finere enn det andre greiene som er på. Nå skal vi egentlig bare kjøre litt der, kose oss. Leve livet. Den sier de som lever best, lever lengst. Maserati Ghibli, Maserati SQ4, arbeidersklassens luksusbil, høygaffel, skjønner du. Det er en 2019-modell, doble eksosplatte bak, og så har vi et eller annet størrelse på dekka hvertfall. Det er noen feite aluminiumsfelger, sportsfelger. Det er en stor bremseskive her, så er det en sånn rød kalypter. Fire dører, og så er det sånn karbondetaljer på dørhåndtakene, det synes jeg er kult. Så er det sånn rammeløse vinduer på dører. Det er litt kult. Det er sånn doble ruter for bedre isolasjon, sånn at de skal lage lite lyd når du kjører på veien og sånn. Karbon, og lufttiltak. Dette er jo sånn som er på de fleste Maseratene, det er kjennemerket. Like store dekk foran. Den er jo tøff, den er kult. En takluke på toppen der. Tenk alt som du har tenkt på. Det er en Grand Sport eller noe. Er det det? Hvis dere skal vite en hemmelighet, jeg kan egentlig ikke så mye om bil. Jeg synes bare luksusbil er fett. Ja, Grand Sport. Så kan dere få se innvendig her. Her står det Maserati, så du ikke glemmer hvordan bilen kjører. Jeg setter meg inn. Innvendig også, så er det god med plass. Jeg får liksom ikke så sportsbil-vibe inne her, sånn som jeg hadde gjort i en sportsbil. Som det her også er. Men, nei, altså det er jo en Maserati. Jeg har sittet i noen Maserati tidligere. De gir en sånn Maserati-følelse. Det er... grom lyd. Og så er det greit med sånn infotainment system. Det er semska skinn eller et eller annet sort taktrekk eller noe sånt. Ikke sånn stekt grått dritt. Du har automatgear med sånne svære karbon-paddle-gear-levers på rattet her. Du har en knapp som er der, som funker på de fleste biler. Ja, så er det noen baksetter her også. Jeg hører deg ikke. Jeg er for grov eksosnog-lyd. I baksetet så er det også noen skinnseter, også med Maserati-logoen i nakkestøttene. Isofix for drittungene, og litt forskjellig. Det er ikke litt forskjellig, det er ikke en dritt annet her egentlig. Det trenger vi å se på. Det er kjedelig. Vi skal se på motor. Vi ser hva som skjuler seg under... NKCD! Det er en 3 liter V6 med 430 hestekrefter. Motoren er fra Ferrari. Hører ganske grom ut. Ser ganske grom ut. Det er akkurat der livet skal være. Åja, du vil høre hvordan det høres ut, hvordan det brommer. Kjenne på kjøreegenskapen når vi kjører. Nå gidder vi ikke å stå utsiden og stå og late som vi er tokker lenger. Idiot! Don't be careful! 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 Don't be careful!
fornicate with foreign hoes that I date like every day. Hey, yeah, I rock the rap, yeah, I bought the race, yeah, I'm out of state, yeah, I like the race, yeah, I'm wake up late, yeah, I'm out of shape, yeah, I'm eating crazy, yeah, I'm sipping wine. Kjøreegenskapene, det er jo en liten sånn sportsbil egentlig da, men har jo ikke det sportslige formen eller fasongen. Ifølge mitt hod da, så kan du kjøre den her både sånn, fort, og du kan kjøre den som en helt vanlig hverdagsbil. Jeg har kjørt et par Ghibler tidligere før selv. Det skulle vært litt sprekere egentlig. Jeg synes den ikke så rask, men det smak på hvem man vant med. Skal bare vente på grønt lys her, som det ble nå. Men faktisk, den bilen her sånn DSG-fjert. Det sånn, den lager lyd når du girer. DSG-fjert. Nå har den lært noe. Den kan ikke lære så mye om meg da. Så der er vi ved veis ende. Vi har kost oss med Maseratin i dag. Vi har kjørt litt, byttet noe dekk, kjørt litt fort, svingt litt. Ja, vi skal frem til dere. Håper dere synes det var en bra video. Takk for at dere så på. Lik, abonner. Eller gjør sånn, og kommenter, og så send videre til masse folk.